Herregud, så forferdelig kvalitet. Ja, jeg skulle bare si at den vloggen her består av masse forskjellige klipp fra den siste måneden. Så ikke forvent at noe av det her er relevant, egentlig. Men til liksom hva som skjer nå. Men det er i hvert fall hva jeg har gjort i det siste. Og jeg prøvde å ta de morsomste, mest interessante klippa med den vloggen her. Fordi at jeg har vært helt for dregelig her på YouTube, og jeg veit det. Jeg skal prøve nå å komme i rutine. Fordi når jeg sitter og redigerer nå, så koser jeg meg ordentlig. Jeg gjør det. Så enjoy. It's a new vlog, it's a beautiful life. Jeg var litt forkylt som vanlig. Og det er iskaldt. Nå har jeg så fett hår at det bare ser helt jævlig ut. Var det interessant å si? Nei. Det er i hvert fall en ny uke. Excited. Eller er så mye extension i det huet her nå. Hallo. Jævla faen, ass. It's a beautiful life. Jeg dusjet i stad. Jeg krøllet håret med Dyson. Very nøyd. Fordi at jeg... Nå kommer det noe. 1, 2, 3. Nå kommer det en beskjed. Jeg skal være med på et TV-program på NRK som heter Norske Bifere. Og det tror jeg kommer ut 15. Så det er på torsdag for meg denne uka her. Så jeg skal på premierefest. Da, den dagen. På torsdag. Og da tenkte jeg at jeg egentlig skulle krølle håret, så jeg skulle bare se nå. Prøv å se om det holder. Kan du holde kjeft? Redd verden en annen dag. Trikset mitt, hvertfall trikset mitt, er å føne det vått. Eller dampt. Så det er sånn, du har tørket hodepunnen din. Føne hodepunnen. Og så tar du... Men fy faen så mye blokk! Og så tar du da, når det er dampt, tar du og krøller det en god stund til det er tørt. Og så tar du på kald innstilling til håret blir kaldt. I hvert fall min metode. Også hårspray selvfølgelig. Jeg var på butikken, kjøpte... Jeg skulle egentlig på butikken fordi jeg ville ha litt frukt og snus. Men de her er jeg veldig glad i. Yt sine sjokoladeproteinpuddinger. Kjøpte meg to kiwir. Vet ikke, jeg mener jo ikke at jeg egentlig ikke tåler det. At det begynner å klø i halsen min, men greit. Sitron til å ha i vann. Fordi selv om frisøren min holdt opp å si, tannlegen min har sagt at jeg ikke skal ha for mye syreskader. Beklager, men jeg bare klarer ikke å la være. Två bananer og Altum Crisp. Så helt, helt ok. Jeg synes de cotton candy druene er helt ok. Men jeg synes de er overrated.
Fordi det smaker ikke som sukkerspinn. Jeg synes ikke det. De er bare søtere. Noe annet ting jeg lurer på, hvorfor får jeg kutt på fingrene mine hele tiden? Hei sånn. Nå er det blitt tirsdag. Jeg hadde nettopp hadde jeg ikke. Jeg trente overkropp i dag, og ellers enn det så har jeg gjort veldig mye regnskap. Altså, i går og i dag er de to dagene jeg har fått på å være hjemme denne uka her. Og don't get me wrong, jeg elsker at ting skjer. I morgen så skal jeg på en fotoshoot med Centric, en sånn liten en, for Blå Kors, merch som Centric har laget. For Blå Kors, altså sånn pengene går til Blå Kors. Etter det så skal Linus kjøre meg rett til... Altså for det som ikke vet, Linus jobber i Centric. Linus og jeg ble kjent på Tinder i 2019. Linus og jeg, vi har kjent hverandre lenge før jeg ble med i Centric. Vi har vært venner lenge. Litt kynisk og taktisk og gå i et nettverk med bestkompisen. Men ja, som du lurer, nei, vi har aldri gjort noen ting sammen. Vi er bare venner, han virker av meg. I hvert fall. Så skal Linus kjøre meg til terapeuten min. Jeg har terapitime klokka 1. Det blir min andre time. Jeg har veldig lyst til å ta med dere på hele prosessen, men greia er at tingene som jeg jobber med, tingene jeg tar opp hos terapeut, er veldig privat. Og det angår andre mennesker, som betyr at jeg kan egentlig ikke snakke så veldig mye om det, fordi det er ikke bare jeg som er involvert. På en måte, det er vanskelig å forklare, men ja. Så etter det så skal Milla og jeg på boklanseringen til Linnea Løtvedt, som er da senere på kvelden klokka 19. Så da får man et litt avbrekk etter terapeut til å skifte og retouche sminka enda. Jeg skal i hvert fall prøve antrekk nå, veldig sikker på hva jeg skal ha med meg, og få en sånn casual. Og så skal jeg poste noen greier, og så på torsdag kveld, så er det premierefest for Norske Bifre, som er et program jeg var med i en episode på NRK. Og det skal liksom være morsomt, så jeg er veldig spent, men problemet er at du møter folk som er uenige med deg på den festen, så jeg vet helt hvordan det er. Ja, og så på fredag så er det Reality Awards, som jeg tror jeg skal på. Jeg tror det ender med at jeg drar. Og så på lørdag så er det innflytningsfest for Lone, så altså denne uka her, den går som bare rakker. Ta-da. Ja, jeg tror dette får gå. Jeg er veldig usikker på hvem andre som skal, egentlig. Men Milda og jeg drar sammen. Altså, ja, Milda er støttekontakten min, og verga mi, og alt. Hun er der, jeg er. Ja, jeg tror dette blir bra. This is the outfit for tomorrow night, og så må jeg bare finne ut av hva jeg skal ha på meg på dagen. Heisan, damer og herrer. Jeg fikk nettopp en pakke fra Junkyard. Jeg har akkurat åpnet den opp og spilt inn til TikTok, men jeg tenkte jeg kan vise det her også. Så det første er, altså dere vet hvor mye jeg elsker Kava The Company sine t-skjorter. Liksom, og nå har de fått inn to nye design. Selvfølgelig måtte jeg ha det. Så her er den her, den er vinrød. Og så har den sånn dritkult bølgeskrift foran der, og masse bak. Altså, wow, jeg elsker The Kava Company. Nei, The Company, The Kava Company heter det. Jeg har sagt feil hele tiden. Og så bestilte jeg denne joggebuksa fra Nike bare. Guttemodell. Fordi den er mye mer baggy og sitter bedre. Så den tok jeg ekstra small, fordi den er en veldig svær fit. Jeg bestilte også en... Jeg trodde ikke dette var fleece, men jeg er egentlig ganske glad for at det var det. Fordi jeg trodde først at det bare var en crew neck. Sånn nylon... Nei, nylon. Altså sånn vanlig type stoff da. Men det er fleece. Så det er fra Yoke, en fleecegenser. Disse veldig fargene som er inn nå i høst. Nøytralt, kaldt. Det ser sånn ut, og så kan snøre seg helt ned. Og det jeg synes er digg med den her, er at kragen er sånn her. Den går ikke opp, den er bare sånn pen sånn. Jeg bestilte den her fra Junkyard's eget merke faktisk. Som en sånn windbreaker, trodde jeg, men den er jo fora. Ordentlig, den er jo ordentlig fora liksom. Pluss den har sånn... For her. Denne her måtte jeg ta i ekstra smål, fordi at den hadde ikke smål, men egentlig helt greit, fordi den passet perfekt. Så jakka ser sånn her ut, hvertfall. Den er dritfet, og den ligner på den jakka som er så sjukt populær nå, bare at det er en windbreaker, og denne her er jo fora. Så jeg skjønner ikke helt hva det her er. Jeg er veldig fornøyd. Neste ting, som også er fra Junkyard's eget merke, er disse. Og de var mye større enn jeg trodde. Altså, jeg føler en dusk er større enn trynet mitt, liksom. Jeg vet ikke hva, nå hører jeg ikke noe heller, men jeg synes de var dritkule. Men det var kanskje litt større enn jeg hadde tenkt. Og så var det en til Kava The Company t-skjorte. Som er hvit med et nytt print. Den ser sånn ut. Den er bare hvit. Står det Kava der. Kava Company. Og så står det Kava. Og så har den sånn månes, litt sånn spirituelt print. Og disse her tar jeg alltid i ekstra small. Så er small, de er oversize i fitten. Og t-skjorten heter Skate Tee. Tees. Big Skate Tee, nei, T-Skate Tee, et eller annet sånt. De er veldig fine, og det er min favoritt t-skjorte, og jeg har alle, bortsett fra den ene i tie-dye, for den synes jeg er stygg. Så jeg det her skjørtet, og jeg var sånn, ok, yes, mommy, det her skal jeg ha. Det er som at det er en Dickies work pant kjole, nei, skjørt som er klippet av. Og det var så fint, og det er så kult.
Det gir meg litt sånn der skolevibes på en måte. Og her synes jeg er skikkelig fett at Junkyard har fått inn. Fordi jeg har sett det her, jeg trendet sykt i det siste, og jeg har liksom aldri funnet det noe sted. Og så ser jeg at Junkyard, de er på gang. Bra Junkyard. Så de her, den her har jeg small, og den passer meg perfekt. Neste så tok jeg to vester, for det så jeg også at Junkyard hadde kommet inn med. Og så I love you, du følger meg i timen. Så den ser sånn her ut. Hvorfor blir det lyset sånn? Den er i hvert fall brun. En brun vest. Veldig fint, det er jo så populært nå å bruke vest. Og jeg har jo det selv. Og den her er sånn, den er tett sittende, men ikke så tett sittende at man får push-up. Hvis dere skjønner, den er sånn akkurat perfekt fit. Så den her likte jeg, så jeg tok den i brun, og så har jeg den i ekstra small. Og så tok jeg den også i svart, i ekstra small. Samme greia. Og det er også bukser som passer til. Men jeg kjente at jeg har bukser som jeg selv kan bruke, og de så ut av å være litt strammere i fitten enn hva jeg personlig foretrekker. Neste her må være en av mine favorittting den måneden her, fordi Junkyard har fått så sykt mange fine strikkagensere, og en av de var den her. Altså, ser jeg på den. Det er Junkyards eget merke, den er veldig sånn elastisk, hvis jeg går an å si. Stretchy. Jeg vet ikke om det er ekte ull, men den er i hvert fall varm. Og blå liker jo jeg, for jeg har blå øyne, så da fremhever den jo det. Og den er jo sykt fin, liksom. Jeg elsker den, så den skal jeg ha på meg i morgen på terapeutimen min. Nei, den var sykt digg og myk, og den var så, altså den var så fin i fitten. Den var sånn oversized, fordi det jeg liker med Junkyard også er det at de har veldig mange unisex-klær. Som de bruker både guttemodeller og jentemodeller på, så man forstår at det er unisex. Fordi jeg gir totalt faen, jeg kjøper masse klær på gutteavdelingen, fordi jeg synes gutteavdelingsklær er mye bedre enn jenteavdelingsklær. Det er så mye tacky på jenteavdelinger. Så, men den her var unisex. En ting igjen, og det er en hettegenser. En zip hoodie. Den ser sånn her ut. Den er fra, hva heter merket igjen da? Last Resort, eller noe sånt. Og ser sånn her ut bak. Og den har en sånn, hvordan form skal jeg si at den er? Sånn ballongfasong. At den går inn i, ned der, og så ja. Veldig fin, basic, grå hettegenser, trengte jeg. Så husk rabattkoden min, AmalieO20 for 20% avslag på alle fullprisvarer, og AmalieO10 for 10% på alle salgsvarer, og den her i butikk. Uff, ja, jeg er trøtt, altså. Det er mandag, og i helgen så var jeg på Ballin-konsert. Jeg var så heldig å være backstage, og det var sånn VIP med masse kjente folk. Og god drikke, drikkebonger, og hjemme-rotamasken. Så, og i går, så kom jeg meg faktisk litt ut av huset til å være fyllesyk. Så jeg var med Linus på pop-up-shoppen til Ballin. For han skulle hente noen greier. Hilset på blant annet Kjetil, russedresse Kjetil, som jeg har kjent en stund. Lykkelig kar, far, faen hjelp. Amanda, ja, og så dro vi innom studio for å hente noe, og så dro vi på Hangover søndag med Galvan, som var der. Han var hosten i dag, da jeg går, det var helt fantastisk, herregud. Galvan jobbet jo i Splay før, for jeg har vært liten, eller ung. Så det var litt, det er alltid gøy å se ham, for jeg vet da faen hva han driver med om det, han gjør så mye rart han. Så ja, nå skal jeg på trening, jeg skulle egentlig dratt for lenge siden, men så sier Rebecca at hun kan være med, og da venter jeg. Men hun har jo ikke klart å elve i det hele tatt, som hun sier. Typisk hun, det. Jeg tenkte at jeg skulle få prøvd å filme litt i dag. Det burde vel gå. Let it go.
tirade. Talking to the crib in the face, be still like I hate stuff fade. We all want the same, we all want a meal in the safe. I wanna live like I'm trying to reach enlightenment. Trail spill from my lips, feel bent from the bib. Take a sip till I pass out. Try and get grip, but it don't make sense. Cause you can lose life on this fast route. Yeah, turn thoughts to a cash cow. I might flip that to the glass house. I don't need the accolades, I'm in love with the chase. I just wanna eat, save a spot at the table. Beast with the slap, pin myself on the map. You long with the wind, but we knowing that it's cap. 5-hour flights, couple nights at the flat. To be real, couldn't see me making moves while I'm at. I'm still on the grind, limit time when I chat. I'm burning down sage, keep the demons away. When I write it, give a piece of myself to the page. I don't do it for the praise, love, that's just how I'm made. See the truth in the glass in the mirror. Yeah. Do it at me, old man, trying to pass in the fear. You're the first one to talk, but the last one to hear. Eyes blurry, but I couldn't see the ass any clear, damn. Start to feel like I'm on one. Settle in, I'll be here for the long run. I'm a slave for the cash, got snakes in the grass. No brakes on the ad, but it's all fun. We done seen it all, heard it all. Heard enough, give me space for I murder y'all. Jeg var en tur innom A-marked nå. Etter jobb, holdt jeg på å si, etter trening. Fordi jeg har fått dilla på Samyang-nudlene, så da måtte jeg jo kjøpe mer. Og så kjøpte jeg en god del, så jeg kan vise dere hva jeg kjøpte da. Jeg kjøpte sånn her, red pepper, eller hot pepper paste. Hørte veldig mange snakke bra om det greiene her. Kjøpte jeg meg, ikke fra Samyang, men et annet merke. Jo, det Samyang. Ramen kimchi-nudler. Så kjøpte jeg 2 pakker, en med light, som hot chicken flavored, bare light med 5-pack og med kimchi smak. Hot chicken flavored ramen med kimchi. Kjøpte jeg meg rice cakes til å ha oppi. Det blir sikkert godt, vet du. Og så kjøpte jeg meg sånn enoki, heter det enoki? Enoki, ja, mushrooms. Med sånne små som man kan ha i ramen. Og så kjøpte jeg bare chili flakes, for jeg har aldri hatt sånne ordentlige chili flakes. Så det var det jeg kjøpte på A-marked. Jeg må få spist noe kjapt, noen brødskiver, og så skal jeg ta en dusj. Nå skal jeg ta bilder til et samarbeid og lage story, og så skal jeg spille inn podd-episode om noe for redigert og gjort alt det i dag. Fitt, altså. Hva er jeg stresset på? Hva er jeg stresset på?